en halv times middagssol, mitt på dagen, mitt på sommeren, I shorts, gir like mye D-vitamin som en halv tranflaske av denne størrelsen. Det vil si 10.000 til 20.000 internasjonale enheter. I min doktorgrad har jeg sammenlignet rehabilitering I varmt kontra kaldt klima. Ved leddgikt så fant jeg at både smerte, stivhet og tretthet ble vedvarende redusert I minst et halvt år etter behandlingen I varmt klima. Vi vil undersøke hva det solen og varmen gjør med oss. Solgården I Spania et velkjent feriested I utlandet. For å nyte solen og varmen kommer det på ulike tider av året familier, eldre og psykisk utviklingshemmede. La oss først se hvordan det hele begynte. Det var bare denne siste gruppen som var grunnen til at noen visionære og handlekraftige mennesker på 60-tallet dro til Costa Blanca I Spania for å se om de kunne bygge et ferie- og rekreasjonssenter for psykisk utviklingshemmede. Det var ikke et tilbud til denne gruppa. De bodde på institusjoner I ren oppbevaring, I store saler og I luftegårder. Det var det tilbud de hadde ute. Sol og varme, som de så trengte, det var ikke mulig for dem å oppleve. Feriesenteret I Spania var ikke et statlig ansvar. Det måtte finansieres privat, og det trengte store summer for å realisere prosjektet. Olav Strømme var på den tiden, altså I 1968, formann I noe som et samordningsråd for åndssvakesakene I Norge. De visste om at han var flink til å samle inn penger. Og da de fant denne tomta, så hadde de ikke penger til å kjøpe tomta. Og da spurte de min onkel om han kunne hjelpe. Og det sa han ja til, der kan få et lån på 400 000 kroner for å kjøpe et tomt på 400 mål. Men så satte han også I gang innsamling da, og sånn at dette lånet det ble ettergitt. Skuespillerinnen Wenche Foss-Stang sitt første barn hadde Downs syndrom. Hun spilte en stor rolle I Solgården og var forkjemper for rettighetene til psykisk utviklingshemmede I Norge. Da min bror, som vi kalte for Tommeliten, ble født I 1954, så ble det jo sagt, har du fått en idiot? Det var ganske brutalt, den stigmatisering man hadde, og den skam som det var rundt det å ha et utviklingshemmet barn. Og jeg tror mor ved å si, nei, det godtar jeg ikke, men ta med Tommeliten, vise ham frem og være opptatt av at han var like mye verdt som alle andre barn. Mor var veldig opptatt av å bruke sin kjendisstatus for å sørge for at disse skjønne barna fikk sin riktige plass I vårt samfunn. Og det var med stor glede hun fikk være med på å bygge Solgården, hvor disse ungene fikk en mulighet til å oppleve solens gleder. De strålte når de kom hjem etter oppholdet. Et hovedfunn I mine studier var at både smerte og tretthet ble umiddelbart redusert etter behandlingen, både I varmt og kaldt klima, men det var større og lengrevarig effekt rent generelt I varmt klima. Spesielt ved leddgikt I ryggen, som kalles Bechdrev-sykdom. Der har man en stivhet I ryggsøylen, som gjør at sidebevegelighet blir vanskelig. Der fant vi faktisk at den var vedvarende økt etter 3 måneder hos 91% av deltakerne, og det var meget imponerende. I slikt varmt vær forsvinner mine smerter, nesten. Hvis vi soler oss på feil måte, for mye blir solbrente, så kan vi få hudkreft. Likevel så mener jeg, og mange forskere med meg, at netto den positive effekten av sol langt større enn den negative effekten. D-vitaminet og sol viktig. Men det positive med sol ikke bare D-vitamin, men sola virker på andre måter også på kroppen vår. Blant annet så danner sola endorfiner I det ytre lag av huden. Det en slags lykkebringende stoffer som gjør at vi føler oss vel. Hudkreftfaren, den selvsagt størst midt på dagen, men den varer lenge utover ettermiddagen også hudkreftfaren. Mens D-vitamin,
Det får vi selvsagt også mest da midt på dagen. Men D-vitaminproduksjon, den halvert allerede 2-3 timer etter middag. Hvis man soler seg midt på dagen uten å bli brent, så vil man få maksimalt med D-vitamin til minimal risiko for å få ondartet hudkreft. Mange mennesker med utviklingshemming har ingen mulighet for å dra til syden eller til varmere strøk på ferie, fordi det blir for stor økonomisk belastning. Både å betale for sin egen reise og for en ledsager. Arnel, du er med fordi at du er enig i en gruppe ja. Som betaler for ledsagere ja. Og stiller med frivillige ledere. Det er jo som det hjelper på grunn av skuldrer og stiv nakke, så hjelper det med varme og sånn. I loven så er det forbudt å diskriminere personer med nedsatt funksjonsevne. Men det er jo det som skjer. Når det gjelder tolketjeneste, så har døve rett på å få denne tjenesten dekket. Men hva med utviklingshemmedes behov for ledsager til et rekreasjonsopphold? Skulle ikke det også kunne dekkes? Vi har i over 40 år sett solens og varmens positive innvirkning på våre gjester. Og vi har også etablert et fond i Wenche-Foss navn, hvor det er mulig å søke reisestøtte for ledsagere. Faktisk ser oss selv som en hjelpeorganisasjon, fordi alle inntektene investeres i våre gjesters trivsel.